Hei og velkommen til Kaffekoppen. Jeg heter Morten Østby, og I dag skal vi snakke om et verktøy som heter Microsoft Web Matrix. Dette et komplett og gratis verktøy for å lage applikasjoner både I ASP.NET og I PHP. Du kan starte helt fra scratch, eller du kan bygge sider på en av de innebygde malene, eller du kan laste ned helt ferdige applikasjoner. Alle de store applikasjonene som brukes på nettet, som WordPress, Umbraco, PHP Bulletin Board og Drupal, tilgjengelig gjennom dette verktøyet. Så nå skal jeg vise dere litt hvordan det fungerer. Vi åpner med å starte WebMatrix fra oppgavelinjen og ser her de forskjellige inngangsportene vi har til å starte fra mal, fra en mappe eller fra galleriet som inneholder ferdige applikasjoner. Vi skal I denne demonstrasjonen starte fra en av de innebygde malene. Klikker på den og velger Bakery, som den malen vi skal bruke som utgangspunkt. Så gir vi siten vår et navn her og klikker OK. Vi ser da at WebMatrix oppretter hele siten for oss, og vi kommer inn, og det første vi kan gjøre nå å klikke på Run for å se at siten allerede ferdig og klar til bruk. Dette kjører nå live på en webserver på min PC, og både webserver og database og applikasjonsrammeverk samme versjon som kjører når du publiserer siten din på internett. Det betyr at du slipper å teste den på nytt når du publiserer. Alle innstillingene her fungerer også etter publisering. Vi kan gå inn her og se på noen av de forskjellige produktene og se at dette en live site som kjører nå lokalt på PC-en min. Vi går tilbake til verktøyet WebMatrix og ser at det litt forskjellige ting å se på her. Den viser de forskjellige innstillingene for siten din, og vi kan også gå inn og se på filene som siten bygget opp av. En egen seksjon for å behandle databasene. Vi ser databasen vår her, bakery.sdf. Det en SQL Server Compact Edition, altså en filbasert versjon av SQL Server som kjører på min PC. Du kan også kjøre rapporter, for eksempel en SEO-rapport for søkemotoroptimalisering, som viser hvilke ting du bør endre på siten din før du publiserer, for at den skal indekseres og ranke godt på søkemotorer som Bing og Google. Vi kan begynne med nå å gå inn og se litt på filene. Hvis vi går inn og ser på default-filen her, så ser vi at den har filendelse CSHTML. Det betyr C-sharp HTML, og det en ny filtype for WebMatrix. Den inneholder kodespråket Razor, som markeres ved en alfakrøll, og så kan koden skrives direkte inn I HTML-filen. Så har vi litt vanlig HTML-kode nedover. Og vi ser at Razor-syntakse brukt flere steder nedover I koden for å markere dynamisk kode som kjøres på applikasjonsserveren for å hente ut dataverdier til siden din. Jeg tenkte at vi kan lage en side fra bunnen av her, og da går vi opp på New-menyen og velger New File. Og det vi skal lage nå, det en enkel side med en prisliste for produktene til dette bakeriet. Vi går ned og gir siden navnet prisliste. Og ser at vi velger typen C-sharp HTML her. Du kan også, hvis du ønsker det, skrive i andre filtyper, men vi ønsker å lage en dynamisk side, så C-sharp HTML valget for oss. Klikker OK. Vi tar bort det forslaget til kode som kommer opp her. Og så skal vi skrive litt kode selv. Det første vi gjør at vi lager en kodeblokk for Razor Syntax, hvor vi skal skrive inn noen verdier for siden vår. Det første vi gjør å gi siden en titel. Så vi sier page.title lik prisliste. Videre så skal vi koble oss til en database. Jeg skal nå vise hvor enkelt det å gjøre det I Razor. Vi lager oss en variabel, db. Og så sier vi database.open og henviser til bakery-databasen, som jeg visste I sted. Så kan vi kjøre queries mot denne databasen for å hente ut informasjon. Vi skal hente ut produkter, så vi lager oss en variabel produkter, og den skal vi hente fra db-databasen som vi opprettet I linjen over, og vi skal kjøre et query mot den. Der kan vi skrive vanlig SQL-syntax inn her, og henter da alle dataene fra products.
products-tabellen. Sånn ser det ut. Da vi klare. Da har vi både åpnet en connection til databasen, og vi har hentet ut produktene fra produkttabellen. Vi kan jo begynne med å gi siden en fin overskrift, sånn som for eksempel prisliste. Og deretter så kan vi begynne å skrive kode for å loope gjennom de produktene vi har hentet ut. Det er en helt enkel for each statement, og vi sier at for hver variabel p i produkter som vi opprettet i sted, så skal vi kjøre en gitt kode. Her skal vi da outputte en div, og denne skal for eksempel inneholde p name for produktnavnet, og så kan vi skrive kolon p price for å få prisen. Og det er alt vi trenger å gjøre, og da kan vi kjøre denne siden, og vi får opp rammeverket til siten som er bygget inn i denne malen. Vi ser overskriften vår, prisliste, og vi har hentet ut alle de forskjellige produktene fra databasen med tilhørende pris. Så enkelt er det å gjøre det. I tillegg til dette så er det veldig enkelt å gjøre mer avanserte funksjoner gjennom noe som heter helpers i WebMatrix. En sånn helper man kan bruke er for eksempel Twitter-helperen, og da skriver man bare twitter.profile. Og så kan du skrive et Twitter-profilnavn, for eksempel mitt, som er Morten Ostbye. Og det er alt du trenger å gjøre. For å få en Twitter-profilboks inn på siden. Det var en liten smakebit på hva du kan gjøre i WebMatrix for å komme veldig raskt i gang. WebMatrix kan du laste ned på microsoft.com/web. Takk for meg.